siste forelesning i Sørudrift. I dag skal vi ta en liten sammenligning mellom Windows og Linux. Men egentlig så er det en litt sånn generell presentasjon av tanker rundt det å være systemadministrator. Så det er mye mer nyttig enn det høres ut til. Så etter pausen så tar vi en oppsummering av pensum. Trenger bare en time på det. Og så de som lurer på om jeg har tenkt til å si noe om Oblig 5, utover de kommentarene som dere har fått i fronter, så gjør jeg det. Jeg tar det på labbetimen i morgen. De som har anledning til å komme, de må gjerne stikke innom, men jeg tar det opp. Det kommer ikke til å komme noe nytt der, men det blir i hvert fall en gjennomgang av Obligen. Og så fant vi nettopp ut at det er eksamen om 10 dager, cirka. 9-10. Fredag 2. desember, tror jeg det står. Fredag 2. desember. Så husker dere at det er digital eksamen. Jeg kommer til å si det en gang til, men pass på at laptopen funker og sånn. Vi har reservelaptopper, men ikke så veldig, veldig mange. Det er bedre å bruke sin egen laptop enn lånt utstyr. Så sjekk det en gang til hvis dere ikke allerede har kjørt demoeksamen. Nå vet jeg at dere skal ha digital eksamen i praktisk programmering, så sannsynligvis er alt i boks. Denne presentasjonen her, den er, nå har jeg så hoppet rett til en kjapp sammenligning av Linux og Windows. Og det er da med tanke på drift da. Og denne tok egentlig utgangspunkt i en veldig god sammenligning som fantes på Wikipedia, hvor rett og slett var en punktliste. I forhold til det så er det sånn og sånn, i forhold til det så er det sånn og sånn. Så presenterte jeg det. Men så har det seg sånn da at de her to sammenligningene som lå på Wikipedia, de er slettet. For dere vet at Wikipedia, i hvert fall de som er administratorer der, er enda mer nørdete enn det vi er. De liker ikke sånn, nei, det der er ikke leksikonaktig. Så de har det med å slette artikler som sammenligner ting. Men det er fortsatt en del sånne tekniske artikler der, men de der forsvant for et par år siden. Det er mulig de har kommet tilbake, jeg må innrømme at jeg sjekket ikke. Så det, de kan jo komme tilbake igjen. Men historikken ligger der da. Hvis man går inn, så kan man få se tidligere versjoner. Men i stedet for å gjøre den der sammenligningen da, mellom Linux og Windows direkte, så kan vi heller presentere de aspektene som dere må tenke på. Og så kan man heller prøve å hente inn denne informasjonen man trenger. Og det er klart at når jeg snakker om Linux og Windows, så er det jo en viktig maskintype eller operativsystem som mangler, det er jo Mac. Og så har vi alle Unix-variantene som også er interessant. Men la oss nå få synskyld. Hold oss til det her. Av med lyden. Ja. Så man problematiserer bittelitt randet. Dere vet at Linux det er masse forskjellige ting. Jeg liker å påpeke at det er GNU Linux. At det består av, av et OS som er, eller hva skal jeg si, kjernen som er Linus Torvalds sitt verk, og GNU som er alt det rundt, userland, alle programmene vi bruker, som er litt annen filosofi, hvor alt skal deles og deles likt. Men det er kanskje ikke så viktig her. Det som er viktig her, det er når du installerer Linux, hvilken Linux er det du faktisk bruker? Er det en av de standard serverdistribusjonene? Kjører du CentOS, eller kjører du Red Hat, eller kjører du Debian? Og Ubuntu kan jo også kjøre som server og så videre. Men tenk, det der er noe du må ta stilling til. Og prisen da, det er ofte det man tenker på. I utgangspunktet så er jo Linux gratis. Det er åpen kildekode hele stacken. Men ofte så vil man ha med litt support. Så kjøper du Red Hat, eller kjøper du SUSE Linux, eller kjøper du Ubuntu, så kjøper du egentlig support. Du betaler litt for hvordan det er pakket sammen, men det du betaler for er support da. Litt rande sikkerhet når du på en måte går fra ny versjon til neste. Altså hver gang du oppgraderer så vet du at de her Red Hat-folka, de har faktisk sjekket at ikke det går til pip når du oppgraderer. Gjør du det på Debian så vet du at sannsynligvis er det i orden hvis du bruker stable, men du har ikke den samme sikkerheten. Og du har heller ingen som du kan ringe til på Debian. På Windows så kan du også gjøre mye av det samme. Du kan kjøpe billige lisenser uten support, eller du kan gå for tunge avtaler hvor de garanterer oppetid og de holder deg i hånden av alt det der. Så det er et aspekt.
Det andre som gjør ting utrolig vanskelig for oss som skal drifte, det er at dere vet at det er mange programmer som gjør det samme. Og da mener jeg at det er ikke bare mange programmer på kommandolinjen, men det er mange grafiske programmer du kan bruke. Og det der gjelder Windows like mye. Det er alltid like vanskelig. Så man selger jo sjelen sin til en eller annen leverandør. Hvis man gjør det på Windows, gjerne til en kostnad. Gjør du det på Linux, så er kostnaden ofte null. Ikke alltid, men ofte. Mens det du betaler for er tida du bruker på å sette deg inn i systemet, og alle feiler som er på programmet, for det er jo tross alt gratis, så det er ikke alt som virker som... Ja, dere kjenner til det her. Ok, så da tenker vi, nei, det her må noen ha gjort før, og så setter du deg ned og så leser du en white paper fra en av de store konsulentbyråene. Og det kan hjelpe, men ofte så er de da betalt. Så white paper har mye sant, men også mye som er propaganda. Så det er ikke bare å sette seg ned og lese. Så da ender du opp med da, at du må bruke erfaringen din. Og det er det som alle de her IT-folka, de lever på erfaringen sin, og det som gjør at de ofte ikke har lyst til å bytte og sånn, fordi at de kjenner noen produkter og liker de og så videre. Så det er en sånn motvillig mot å bytte der også. Og så det jeg tok på starten her, altså, man kan ha en filosofisk tilmelding til det her også, om man har lyst til å støtte på en måte det her frie og åpne, hvor alle sammen jobber på dugnad, eller det lukka kommersielle. Og hvis du jobber da i en bedrift, så kommer du vanligvis ikke så veldig langt med sånne filosofiske argumenter. Det er noen få bedrifter som bryr seg om sånn, de fleste andre de tenker kroner. Og derfor så håper jeg at nå kommer det begrepet der, ja. TCO, det er det aller viktigste begrepet. Total Cost of Ownership. Og det der er ekstremt viktig, og det er et utrolig lett konsept. Altså det er den totale utgiften av å eie noe, for det er rett oversatt. Men hvis du glemmer det, så driter du deg ut. Så hvis du gjør sånn som veldig mange, jeg også kanskje gjorde når jeg var ung, tenker på åpen kildekode som bare, ok, det er gratis, jeg kan få det til null sum, og så glemmer jeg all den tida jeg bruker på å sette meg inn i det og få det til å virke. Så i mange prosjekter så er innkjøpskostnaden kanskje ikke den største. Så selv om du kanskje betaler noen 100 000 for å kjøpe et kommersielt produkt, og du betaler null for å få det gratis, så er det ikke det som er kostnaden din. Kostnaden din er å lære produktet, lære opp dine ansatte og vedlikeholde det. Rett og slett antall timer brukt på det her. Og hvis produktet du kjøper er så dårlig at dine ansatte ikke klarer å bruke det, så ja, da går det veldig gærent. Så TCO er et veldig artig konsept, og det er selvfølgelig det er ikke noe sånn her eksakt vitenskap. Ja, det tar 10 timer å sette seg inn i dette produktet mot 40 på det, men det gir deg en måte å regne på det. At du får med noen flere faktorer enn rett og slett innkjøpet. Men innkjøp kan være dyrt. Det kan være sånn at du kjøper et program som er så tregt at du må kjøpe mye bedre datamaskiner. Så det har noen effekter. Det er en sånn kostnadskomponent der, men ofte så ender du opp med opplæring og drifting som er der timene går. Programmet er såpass like. La oss sammenligne de her som da velger, skal jeg ta OpenOffice, eller LibreOffice kanskje som det heter nå, versus Word. Ok, så kostnadsmessig så er det himla mye billigere med gratisproduktet LibreOffice. Men alle dine ansatte må da vende seg til et nytt program. Og det virker nesten bra når du åpner Word-filene i LibreOffice, men bare nesten, så alle sammen blir dritforbannet, for det ser ikke akkurat ut sånn som det var. Så der er valget lett. Altså der holder du på Word, selv om det koster deg 300 kroner per ansatt i år, eller hva pokker det koster, det er ikke så nøye. Men sånne ting må du ta hensyn til. Og det er ikke lett, men det går i hvert fall an å prøve å ha det i bakhodet. Så hvis du har det der i bakhodet, så må du begynne å tenke på, hva skal du bruke det her til? Hva slags bedrift har du egentlig? Og de fleste bedrifter har litt forskjellige behov, men hovedbehovet er ofte skrivebordsmaskiner, eller bærbare, altså til hver enkelt ansatt. Og da er svaret veldig ofte Mac eller Windows, for det er det de er vant til, det bedriften er standardisert på, det de vil ha, eller det er der programmene de trenger er tilgjengelig. Og valget mellom de to er veldig avhengig av hva de skal gjøre. Så en økonomiansatt vil typisk standardisere på en Windows-maskin, mens en kreativ person
som trenger da enten visuelle verktøy, filmredigering og så videre, da ofte at Mac har bedre tilbud. Ikke alltid, men ofte. Så de her to er jo litt sånn, Linux har ikke så mye de skulle ha sagt. Det er litt sært å tvinge Linux eller Unix for den saks skyld på folk, selv om det fungerer veldig bra. GNOME og KDE, som altså er de mest kjente skrivebordsmiljøene på Linux, er innmari gode. De er fullintegrert, sånn at alle programmer oppfører seg likt, og så videre. Men allikevel så blir det veldig mye friksjon, da. Å kjøre Word der, for eksempel, det er ikke... Det går, men det er ikke kjempevakkert. Så de færreste gjør det. Så da står du med de her to oppe her, tjener og tungregning. Og der er det jo Linux som er best. Svaret er ikke så entydig når det kommer til tjenersiden. Dere vet at Windows Server har blitt bedre og bedre. Både når det gjelder drifting, altså at det er en god kommandolinje og alt det der, men rett og slett produktene er gode. Så MS SQL, eller SQL, databasen er god, webserveren er god. Det er i det hele tatt, det er ikke noe gærent med produktet. Så der er det en kostnadskomponent. Og servertjenester er kanskje såpass standardiserte at man kanskje ender opp med at Linux er billigst. Men det må du alltid vurdere i forhold til din bedrift. Så kommer tungregning. Det er jo der jeg kommer fra, da jeg tok doktorgrad og sånn. Og det er noen bedrifter som faktisk gjør det. Dere har helt sikkert hørt om big data og alt det der. Og dermed så blir tungregning mye viktigere enn det var før. De samler altså inn masse, masse data som de skal drive og prosessere. Og der kommer det et eget segment nå etter hvert, hvor en helt vanlig tjener ikke gjør jobben. Så det begynner å snakke om parallelisering og sånne ting. Og ja, jeg skal ikke komme med noen anbefaling der, men i hvert fall Linux er et moden produkt på det. Det har gjort i mange tiår på grunn av vitenskapelig miljø. Ja, det skulle egentlig ikke drive og anbefale det noe spesielt. Jeg skulle bare få dere til å tenke. Ok, neste punkt da. Nå er vi driftsansvarlig, ikke sant? IT-avdelingen holder på med det her nå forresten. Det er litt artig. De har kjøpt 150 nye PC-er til datalaben her på huset. Og de skal de sette opp. Først installere OS-et selvfølgelig, og så skal de begynne å installere sine verktøy for å styre dem. Vet dere hvordan de installerer OS-et? De klikker seg gjennom installasjonen til Windows 10 for alle 150 maskinene. Den installasjonen er faktisk så strømlinjeformet på Windows 10 at de fant ut at det var det raskeste. Og det er ganske sært. Nå vet jeg ikke om det stemmer, men det er i hvert fall... sier at man av og til kan få noe veldig overraskende resultat. Det som vanligvis skjer er jo at du plugger de inn i noen nettverksporter, og så buter de opp og blir tanket opp alle sammen med en spesiell versjon av OS-et, men de fant også ut at det lønte seg ikke. Det var altså kjappere å sitte med fire maskiner foran seg, klikk, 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 fire maskiner foran seg, klikk, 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 og gjøre det sånn. Bare et eksempel. Men uansett, installering, er det vanskelig? Kommer du i mål i det hele tatt? Det vanskeligste er som regel drivere. Det er like vanskelig på Windows og Linux. Jeg har sagt det før. Eneste grunn til at det går så himla bra med Windows er at de har passet på at alle driverne er på plass. Hvis du får en blank maskin og en Windows uten driver og du prøver å installere det, så blir det akkurat like vanskelig som med Linux. Men det der er det veldig få som vet. Programvaretilgang etterpå. Ja, spørs hva du trenger da. Trenger du Office-pakka, så er det ikke så lurt å installere Linux. Vet du da at dine brukere, de er bare opptatt av at de har tilgang til gode programmer for å bruke forskjellige formater, så kanskje du kan gjøre det. Så har vi jo Mac da, som er en spennende ting innimellom der. Men ta i hvert fall hensyn til det her også, at du skal faktisk drifte alle de her, la oss si, 300 maskinene som bedrifta de har. Stabilitet. Ja, det er ikke noe stort problem lenger. Det er veldig sjeldent vi har den blå skjermen på Windows, sånn som det var veldig vanlig før. Derfor så er ikke det noe stort poeng. Men det er jo selvfølgelig viktig på tjenere, da, men heller ikke der er det noe stor forskjell. Drivere, det er da ankepunktet mot Linux, så det må man alltid være obs på. Skal du prøve noe nytt der, så må du sjekke på forhånd i alle fall at driveren virker til skjermkortet ditt og sånne ting. Som regel gjør det, men du kan ikke bestille 300 maskiner før du har sjekket at det funker med én i alle fall. Og så har vi det her med nedetid.
Nedetid som regel knyttet til omstart. De fleste servere og egentlig PC-er de putrer og går. De er bare nede når vi vil at de skal være nede. Unntaget når det krever en omstart. Omstarten den gjør vi når vi har installert oppgradert ting. Dere vet at Windows og Linux maser om det der når de har installert viktige ting. Der er det fortsatt stor forskjell. Linux har nesten aldri behov for en omstart, mens Windows har det ganske ofte. Men ok, gitt at det er omstart da, så er spørsmålet hvor lang tid tar det å starte opp. Er da tjenesten nede i 1 minutt, 10 minutter eller 25? De to siste alternativene er da egentlig ikke godkjent. 1 minutt er til å leve med. Der har jeg vært borti veldig mye artig. Du kan ha sånne ting som at OS i seg selv starter veldig fort opp, men så har du disker som bruker 5 minutter på å starte opp. Fordi at de er så avanserte. De støtter så masse forskjellige protokoller. Så det er sånn som man må sette seg inn i. Så 20 minutter nedetid for at du har tatt en sikkerhetsoppdatering, det er i hvert fall ikke kult i arbeidstiden. Annet moment som du kan tenke på hvis du har lyst. Sikkerhet. Og der er det jo Mac som har vært veldig alltid har sittet og sagt at Mac, det er ingen som angriper oss fordi at vi er så få. Og det har jo vært sant. De har levd veldig lenge med den fordelen. Sånn er det ikke lenger. Nå får du gode virus for Mac også, og det er fordi at det har blitt et dominerende, eller et stort produkt det også. Men i hvert fall hvis man skal tenke, da, og det her gjelder ikke bare OS, men også programmet man bruker, så er det sånn at det som det er artigst for en angriper å gå etter, det er de som er brukt overalt, selvfølgelig, for da har du mange du kan angripe. Gjerne et produkt som du ikke er så lett å oppgradere, fordi at det påvirker så mange. Det å skifte ut Office-pakka her på huset, for eksempel, det har gått utrolig sakte. Fordi at de ansatte blir jo gærne hvis de får noe nytt, altså de tåler ingen endring. Og det siste er hvis du har noe som er veldig monolittisk, altså ting henger veldig sammen. Sånn er for så vidt Office-pakka også et godt eksempel. Selv om det går an å kjøre to forskjellige versjoner ved siden av hverandre, det går an, men det blir alltid rot, i hvert fall vår erfaring vi som har prøvd det. Så det er på en måte ok, så hvis du har lyst til å unngå det, så bør du altså egentlig kjøre et OS som ingen andre kjører. Du bør bruke programmer som ingen andre bruker. Og du bør passe på at det går an å oppgradere det på en måte fort og smertefritt, individuelt. Det blir fort veldig sært, men det går an å gjøre en avveining der. Så går det an å for eksempel velge seg litt forskjellig OS for de som er ute og reiser hele tiden. Det er masse mulige ting man kan gjøre, men som regel så blir jo folk sure uansett hva du gjør, og da ender du opp med å standardisere på Windows. Andre viktige ting som du kan bry deg om, det er brukerkontroll selvfølgelig. Er det enkelt og greit å kontrollere det her? Gjenføre passordkontroll og alt de her tingene. Kvalitet på program, ekstremt viktig. Har vi noe garanti på det, om du går kommersielt eller ikke? Nei, du har ikke det, men som regel så vil et kommersielt produkt være mer gjennomarbeidet. Sånn er livet. Det som er litt dumt da, det er at fordi at Linux-miljøet har vært opptatt av at det skal være gratis, ofte. Ikke at det skal være, altså jeg er opptatt av dugnadsbiten, at det er åpent og fritt så du kan endre det selv, men veldig ofte så har poenget vært at prisen skal være null. Det gjør at kommersielle aktører har holdt seg unna det, for de har ikke fått solgt produktene sine der. Så det er en ulempe med tanke på kvalitet. Og jeg er ikke helt sikker på hva jeg tenkte på kontroll av programmer. Om det nå var oppgradering jeg tenkte på, eller whatever. Skrivebordsmaskiner, jeg har vel sagt det meste av momentene der. Men hvis du skal velge det for en skrivebordsmaskin, hva er momentene der? Og da er det som regel dine ansatte som kontrollerer det. De vil ha det som de er vant til. Og det kan du ikke som driftsansvarlig eller IT-sjef bare se bort ifra. Det som er litt spennende er jo det her med vindusstyrere. På Windows så har du bare én vanligvis. Det er utrolig kjedelig. På Linux så har du masse. Som sagt, GNOME og KDE er de to store. Jeg tror at Windows hadde kjent på å ha flere konkurrerende Windows-styrere. Det finnes noen få der ute. Og Windows-styrerne er jo de som gir oss denne flotte opplevelsen. Hvordan du blar gjennom vinduen din. Hvis dere har sett de her mest nørdete Linux-folkene, så har de sånn 3D, hvor du
snurrer rundt på alt sånt. Det er ikke alt det her som er nyttig. Men poenget er at det finnes noen muligheter der ute for å jobbe enda mer effektivt. Kommandotolkere og sånne ting, det er jo bare for nerder, så det er ikke så veldig viktig. Support? Ja, hva er alternativet der da? Nei, det vi gjør mest av det er jo, vi googler, gjør vi ikke det? Og hvis vi bruker et programvare veldig mye, så er vi villige til å bli med i et diskusjonsforum eller på Stack Exchange og faktisk stille spørsmålet vårt og få et svar. At det på en måte er et nytt spørsmål. Og det funker overraskende bra. Hvis det er en stor nok brukermasse, så er det som regel sånn at noen andre har stilt spørsmålet før deg. Det er den eneste grunnen til at det fungerer. Hvis ikke så hadde det jo vært utrolig lite effektivt. Men vi må innse at vi som holder på med IT, vi er ikke standardbrukere. De standardbrukerne, de forventer å kunne spørre noen. Så da er det selvfølgelig e-post, altså førstelinjesupport for de her. Helst på stedet, det er jo det beste hvis du har krefter til det. Eller så må du betale for det fra leverandøren. Men sånne ting må som regel på plass. Hvis ikke så går det ikke rundt. Eller så betyr det at du og dine ansatte blir overarbeidet og ikke får gjort det dere egentlig skal. Og jeg kan trøste dere med, eller skremme dere med, at folk er idioter. Altså, de kommer ikke på nett, og så spør du om de har nettverkskabelen inn. Nei, det har de ikke. Det var før det var så mye vanlig med trådløst nett. Da. Men sånn er det. Brukerne er... Nei, vet du hva? De er ikke idioter, men de er late. De gidder ikke drive med en masse feilsøking, sånn som vi lærer oss å gjøre, fordi at vi vet at vi må gjøre det. Skal vi si noe om det her? Nei, vi har snakket om pakkebehandling, vi har snakket ikke noe særlig om utvikling, men det kan vi hoppe over. Mange programmer kjører på flere plattformer, og det vet dere godt om. Det eneste som kanskje er verdt å nevne, det er første punktet, det er virtualisering. Og det har blitt veldig stort. Så alle de her serverne, Linux-serverne her på høyskolen for eksempel, de kjøres virtuelt. Ikke bare de som dere bruker i kurset, men også alle de andre som faktisk leverer tjenester til dere ansatte, til dere studenter og ansatte. For eksempel fildeling på Samba og sånne ting. Det har også kommet et annet konsept som heter konteinere, som er en videreutvikling egentlig av virtualisering som er enda mer effektivt. Poenget som vi egentlig skal sitte igjen med, det er at du kan faktisk støtte veldig mange forskjellige operativsystem via brukervirtualisering. Så selv om du nå standardiserer på, la oss si, Windows, så kan du tilby tjenester til bedriften din på andre plattformer. Og det er veldig modent. Så det funker. Så det er ikke sånn at du må drive og kjøpe i masse forskjellige bokser. Det har jeg også vært med på for lenge siden. Og vi kjøpte inn en boks til hver tjeneste, så du hadde en boks til databasetjener, ikke sant? For den trengte å gå veldig fort, og hadde det operativsystemet, så hadde vi en annen, og så videre. I stedet for å kjøpe en stor kraftig en med sinnsagt mye RAM. Og det går bra, altså. Det er kjempegøy hvor langt vi har kommet. Ja, tilgjengelighet, brukbarhet eller brukervennlighet. Ja. Jeg tror vi har sagt noe om det. De her... Åpne programmer, de ligger litt etter, fordi at de som utvikler det ikke får betalt og gjør det på hobbybasis. Et annet moment, og det har ingenting faktisk med åpen programvare og kommersiell lukka programvare å gjøre, det er med konsistens mellom utgaver. Hvor store endringer er det mellom hver versjon? Fordi at brukerne ønsker ikke endring, de ønsker å kunne kjenne seg igjen og så videre. Og det der er jo det som ofte stopper oss når vi skal oppgradere. Når endringene blir for store. Ja, det er forresten noe krav om tilgjengelighet eller universell utforming som følger med en del IT-system. Spesielt hvis du skal levere en tjeneste til allmennheten. Og der er det veldig forskjellig, men det er gjerne knyttet til programnivå. Men det er også noe å tenke på. Ja, så hvis du har tenkt på alt dette, da, så har du selvfølgelig en fasit. Og så går du for et eller annet. Nei, målet mitt er bare at dere skal ha med dere en liten ballast på hva dere skal tenke på. Og være obs på at prisen
Ikke alt. Og selv om du klarer å ta i bruk en eller annen god kalkulator eller formel for TCO, så vil ofte den bli trumfa igjen av det som er det reelle behovet i en bedrift. Det viktigste er at folk får faktisk gjort jobben sin, og at de får gjort det effektivt. Så det er, jeg viser seg gang på gang. Så selv om vi er teknologer og synes det er veldig gøy å kunne prøve nye ting, og kanskje til og med synes det er artig å spare penger for å kunne bruke det på noe nytt og spennende, så er det kanskje ikke det vi skal gjøre. Vi skal gå rundt blant våre ansatte og finne ut hvilke behov de har. Nei, det var nok. Nok svada.